Og nå skal vi se tilbake på kong Olavs lange og rike liv. Kong Olav ble født 2. juli 1903 i England, på Appleton House ved Windsor. Eiendommen ble stilt i rådighet for hans mor, den engelske prinsesse Maud, da hun giftet seg med den danske prins Carl. Gutten ble døpt Alexander Edvard Christian Fredrik, men da hans far høsten 1905 ble valgt til Norges konge og selv tok navnet Håkon, fikk prinsen det like norske navnet Olav. Den hjertelige mottakelsen Norges nye kongefamilie fikk i Kristiania, gjaldt ikke minst den lille gutten som kong Håkon bar på armen, da statsminister Christian Michelsen ønsket velkommen til landet. Sommeren 1906 ble kong Håkon og dronning Maud kronet i Nidarosdomen, og kronprins Olav var med på kroningsferden,
som både gikk langs kysten og i innlandet, med tog og med båt. Her fikk kongeparet og kronprinsen nye inntrykk av landet og folket som var blitt deres. Ved Trondheims kongebolig Stiftsgården ble den nye kongefamilien hyllet etter kroningen. Dronning Maud og kong Haakon ville at Olav skulle bli oppdratt som en norsk gutt. Han gikk på ski i Slottsparken alt vinteren etter ankomsten til Norge. Den fysiske fostring var like viktig som skolegangen, mente kongeparet. Kronprinsen ble tatt med på representasjonsoppgaver, verdensutstillingen i Kristiania i 1914. I 1913 begynte kronprins Olav på Hallings privatskole og ble behandlet som de andre elevene. Han tok realartium i 1921 før han var fylt 18 år, hovedkarakter, meget tilfredsstillende. Interessen for sport ble holdt ved like. 20 år gammel hoppet kronprinsen i Holmenkollen. Høsten 1921 begynte kronprinsen på sin offisersutdannelse på infanterilinjen. Kong Haakon tillot ikke at krigsskolen gjorde spesielle unntak for hans sønn, og kronprinsen måtte gjennom alle kadettidens strabaser og plikter. I 1924 gikk han ut av krigsskolen som løytnant og dro til England for å fortsette sin utdannelse i Oxford. Her tok han eksamen i statsøkonomi 2 år senere. Da kronprinsen kom tilbake til Norge, valgte han å reise til Nord-Norge for å avtjene sitt første år som offiser ved regiment. Det var ellers en urolig og problemfylt tid for landet. Arbeidsledigheten og den politiske uro økte. I disse vanskelige årene så kronprinsen det som sin oppgave å reise mest mulig omkring i landet. Ved sin enkle måte å være på og sin sans for humor kom han lett i kontakt med mennesker. Han begynte også etter hvert å overta representasjonsoppgaver som kong Haakon hittil hadde vært alene om. Siden han ble myndig, hadde han sittet i statsråd ved siden av sin far. Det vakte glede og begeistring både i Norge og Sverige, da det i januar 1929 ble kunngjort at kronprins Olav skulle gifte seg med den svenske prinsesse Märta. Prinsessen ble mottatt med varme i sitt nye hjemland, og vielsen fant sted i domkirken i Oslo 21. mars samme år. Til bolig fikk kronprinsparet eiendommen Skaugum i Asker. De hadde bare bodd der i ett år, da huset brant ned i mai 1930. Mesteparten av innboet ble reddet, og vel 2 år etter, på kong Haakons 60-årsdag den 3. august 1932, sto det nye Skaugum ferdig. Det var en familie på 4 som flyttet inn i den nye kronprinsboligen.
Prinsesse Ragnhild var født i 1930, og prinsesse Astrid i 1932. Og i 1937, den 21. februar, skjedde det en ny begivenhet i kronprinsfamilien. Norge hadde fått en prins som fikk navnet Harald. Kronprinsparet isolerte seg ikke på Skaugum. Alt i 1934 dro de ut på sin første store representasjonsreise gjennom hele Nord-Norge. Da dronning Maud døde i november 1938, 69 år gammel, ble det sorg i vårt kongehus, og folket deltok i sorgen da familie og statsoverhoder fulgte henne til den siste hvile. Dronningens bortgang førte til nye oppgaver for kronprinsfamilien. Kronprinsesse Märtha var nå landets første dame, og påtok seg verdig de plikter det medførte. Kronprinsparets store rundtur gjennom De forente stater våren 1939 artet seg som den rene triumfferd. Ved flere anledninger traff de president Roosevelt og hans kone, og kronprinsen måtte orientere presidenten om norsk sosialpolitikk. Det vennskap som oppstod mellom kronprinsparet og president Roosevelt skulle få stor betydning for Norges sak under krigen. I 2,5 måned krysset kronprinsparet det amerikanske kontinentet og møtte tusenvis av de over 2 millioner norskættede i Amerika. Ved tilbakekomsten til Norge møtte kronprinsbarna skipet i Bergen og fikk være med på siste del av turen rundt kysten til Oslo. Bare noen måneder fikk kronprinsparet sammen med sine barn før krigen kom til Norge. 9. april 1940 ble en oppbruddsdag også for kongehuset. Om natten dro kong Haakon og kronprinsfamilien sammen med storting og regjering ut av Oslo til Hamar og siden til Elverum og Nybergsund, der kronprinsen tok farvel med kronprinsessen og barna, som ble sendt i bil til Sverige. Siden var kronprinsen ved sin fars side så lenge krigen pågikk på norsk grunn. Det skyldes ikke minst kronprinsens råd, skriver Trygve Lie, at kong Haakon var så sikker og rolig da de skjebnesvangre avgjørelser ble tatt. I 2 måneder fulgte konge og kronprins regjeringen nordover i 1940. Før de norske myndighetene reiste til England 7. juni, tilbød kronprinsen seg å bli igjen i Norge hvis det kunne være til gagn for land og folk. Regjeringen takket ham, men frarådet ham å falle i tyskernes hender. I London-tiden delte kongen og kronprinsen oppgavene mellom seg. Kongen selv konsentrerte seg om Storbritannia, mens kronprinsen talte Norges sak i USA, hvor han var på flere besøk på regjeringens anmodning. Sommeren 1944 var det klart at det led mot krigens sluttfase.
Regjeringen fant at vår militære ledelse burde styrkes. Kronprins Olav ble derfor beordret til forsvarssjef. Under krigen hadde han ofte talt gjennom BBC, og det var ham som 8. mai 1945 i den norske sendingen fra London meddelte at de tyske styrkene i Norge hadde kapitulert. 5 dager senere sto han på kommandobroen på krigsskipet Apollo inn Oslofjorden på vei hjem til Norge, trass i all risiko. Det var jo en periode i ens tilværelse som vi jo aldri hatt noe makke til, hverken før eller siden, på noen som helst måte. Det var jo noe helt ekssepsjonelt. Dette med å se landet igjen etter 5 år for oss som kom utenifra. Forsvarssjefen i battledress og i åpen bil gjennom Oslos gater. Norge var atter fritt. Og 7. juni kunne han ønske resten av kongefamilien velkommen hjem til et jublende og takknemlig folk. Gjenreisingen etter krigens ødeleggelser i Norge kalte på alle krefter i samfunnet. I de første etterkrigsårene tok kronprinsen utrettelig del i alle de aktiviteter dette førte med seg rundt i landet. Under krigen hadde kong Haakon antydet at han kanskje burde abdisere, slik at hans sønn ikke skulle bli altfor gammel før han fikk vist sine evner. Grunnloven tillot ikke en slik ordning. I stedet ble det til at kronprins Olav mer og mer representerte kongehuset ved offisielle anledninger og viktige begivenheter i by og bygd. April 5. 1954 falt en skygge over kongehuset. Kronprinsesse Märtha var død etter lang tids sykdom, bare 53 år gammel. Kronprins Olav og prins Harald gikk først i prosesjonen da gravfølget forlot slottet. På grunn av kong Haakons sykdom ble kronprins Olav i 1955 innsatt som regent, slik grunnloven krever. 2 år etter, i grålysningen 21. september 1957, kalte han regjeringens medlemmer til slottet og meddelte dem at kong Haakon var død. Han selv, som kong Olav den 5., hadde tiltrådt regjeringen under det samme valgspråket som hans far hadde tatt i 1905. Alt for Norge. Det var bestemt at kong Olav ikke skulle krones, men siden kongen er den norske kirkes overhode, var det naturlig at han fikk kirkens velsignelse. Signingsferden startet fra Skaugum i juni 1958. Eidsvoll var det første sted kongen og prinsesse Astrid besøkte på veien nordover. Overalt ble Norges nye konge hilst med blomster og flagg, musikk og taler. Selve signingshøytideligheten fant sted i Nidarosdomen i Trondheim den 22. juni. Gud bevare din inngang og din utgang. Biskop Arne Fjellbu signet kong Olav. Se i nåde til kong Olav den 5. Styrk ham med din ånd, og gi ham
visdom og fred fra deg. La hans kongsgjerning bli til gagn og signing for Norges land og folk. Fra balkongen i den vakre gamle stiftsgården, kongeboligen, fikk kongen og hans familie varm hyllest. Og så fortsatte signingsferden med kongeskipet Norge sørover langs kysten. Fra by til by gikk turen langs Vestlandskysten, rundt Sørlandet og opp Oslofjorden. Overalt møtte kongen den samme glede og begeistring. Året etter la kong Olav ut på ny ferd gjennom landet. Denne gangen var det de fire nordligste fylkene han ville gjeste, fra den historiske tinghaugen på Frosta i Nord-Trøndelag til Hammerfest i nord. Også denne gangen var prinsesse Astrid med ham på reisen. Kong Olav fikk en lang og variert arbeidsdag. Som statsoverhode påla han seg strenge arbeidsrutiner. Av sin far hadde han fått det råd å følge med i mange aviser for å lese hva de skrev om samtidens hendinger, og han var meget kunnskapsrik på mange områder, blant dem politikk og historie. Han førte en omfattende korrespondanse, og hver uke mottok han en lang rekke mennesker i personlig audiens. Kongen i statsråd er et statsrettslig begrep som betyr at regjeringen samlet har fattet et vedtak i møte på slottet under forsete av kongen eller regenten. Og som statsoverhode har han ved åpningen av hvert storting lest trontalen med oversikt over hvilke saker regjeringen vil fremme i sesjonen. Likevel er det vel ikke disse offisielle og grunnlovsmessige gjøremål folk vil huske best fra kongens virke, men heller hans uformelle og direkte kontakt med mennesker rundt omkring i landet. Tusener av slike besøk har kongen med glede tatt på seg, og tusener av mennesker har fått møte kongen i alle landsdeler, ved jubileer og på arbeidsplasser, hos gamle og unge. Han har vært interessert gjest i bedrifter på forskjellige områder innen næringslivet. Fra gamle ærverdige Hadelands glassverk til vår nyeste storindustri, oljen.
avduking av monumenter, innvandremonumentet i Vadsø sammen med statsoverhodene fra Sverige og Finland. Også kongens innsats for kulturlivet var stor og viktig. Åpning av mange, mange festspill, av nye teaterbygg og høstutstillinger. Dette er Terje-festspillene i Bergen 1988 for åpnet med glede og fremgang for alle. Nå er det selve drømmen gått i oppfyllelse. Vi har fått ny og moderne scene, hvor alle tekniske hjelpemidler skal gjøre det mulig å frembringe enda bedre og mer fullkomne oppfølelser av teaterstykker. Om det dermed inspirerer forfattere til å skrive bedre dramatikk, er jeg ikke helt sikker på. Men vi har lov til å ha håp. Hundreårsjubileumet gir BKS en kjærkommende anledning til å gi en takk for den enestående oppmerksomhet kongen har gitt vår utstilling. Vi har vært vant til at Olav, først som kronprins og siden som konge, var til stede ved de store idrettsbegivenhetene. Praktisk talt hvert eneste år var han en interessert tilskuer i Holmenkollrennet. I 1922 og 1923 deltok han jo selv som hopper i Holmenkollen. Som 15-åring fikk kronprins Olav sin første seilbåt. I denne idrettsgrenen drev han det langt. Allerede i 1925 vant han 6-metersklassen i den britiske Kaos-regattaen. I alt deltok han i langt over 1000 seilaser, norske og utenlandske, til han var langt opp i 80-årene. Mange kongepokaler i norske regattaer er synlige bevis på hans innsats. Det største trofeet var vel likevel gullmedaljen i de olympiske leker i Amsterdam i 1928. Våre idrettsfolk visste at de hadde en ekspert på tilskueplass når kongen var til stede, som ved vinter-OL i Sarajevo i 1984. Hytta i Sikkilsdalen var et kjært tilholdssted for kongen og hans familie. Både her og i Nordmarka var kong Olav på ski et vanlig syn. Siden 1957 var kong Olav overhode for vår lille norske kongefamilie, og de kongelige familiebegivenhetene har alltid vakt stor interesse. I 1953 giftet prinsesse Ragnhild seg med Erling Lorentzen, og det ble feiret bryllup på Skaugum. I 1962 var det prinsesse Astrid som sto brud. I Asker kirke giftet hun seg med Johan Martin Ferner.
Kronprins Haralds bryllup med Sonja Haraldsen i 1968 markerte overgangen til neste generasjon i vårt monarki. Da kongen ga sitt samtykke til dette ekteskapet, hadde han ikke bare sitt lands interesser i tankene, men også sin sønns fremtid. Og da kronprinsparet fikk sine barn, prinsesse Märtha Louise og prins Håkon Magnus, vakte det glede over hele landet. I alt 10 barnebarn kunne kong Olav glede seg over, og han fikk også oppleve oldebarn. Kong Olav var en utrettelig ambassadør for Norge, med et reiseprogram så omfattende og krevende som få statsoverhoder har påtatt seg. De første offisielle statsbesøk som konge gjaldt nabolandene, Sverige og Danmark. I 1962 gikk turen til Storbritannia, hvor besøket i Edinburgh i Skottland markerte et høydepunkt i 1000 års kontakt over Nordsjøen. Senere reiser gikk blant annet til Jugoslavia, Italia, Tunis, Latinamerika og som her til Thailand. Også etter krigen besøkte kong Olav USA flere ganger. I 1975 var det 150 år siden den første utvandringen fra Norge til USA. Kong Olav ble midtpunktet i markeringen av dette jubileet. Han reiste på en måneds triumfferd i de norske områdene av USA, og tusenvis av amerikanere av norsk herkomst ga den norske kongen en varm og hjertelig mottagelse. Høydepunkter i hans virksomhet som reisende ambassadør var talene hans i FNs hovedforsamling i 1968 og i 1982. The wholehearted commitment extended to the United Nations in 1945 by the government and people of Norway is as valid today as ever before. I 1987 besøkte han igjen Canada og USA, og traff daværende president Reagan og visepresident George Bush.
Kongeskipet Norge, et kjært tilholdssted for kongen, spesielt i sommermånedene, ble delvis ødelagt av brann i 1985. Men året etter kunne en fornøyd eier ta et nyrestaurert skip i bruk igjen. Og det var med kongeskipet kong Olav sommeren 1987 la ut på en ferd med bakgrunn både i gammel og nyere norsk historie til Orknøyene. Sammen med Storbritannias dronningmor Elisabeth deltok han i 900-årsjubileet for St. Magnus-katedralen. Og kong Olav innstilte ikke reisevirksomheten etter sine fylte 85 år. Høsten 1988 dro han vest i havet til Island, hvor han ble mottatt på Bessastadir av Islands president Vigdis Finnbogadottir. Kongen var kjent som en fremragende vert for de mange utenlandske statsoverhodene og andre fremtredende gjester som avla offisielle besøk i Norge. Han var også stolt over å kunne vise fram og fortelle hva landet sto for i kultur og næringsliv. Med stor historisk viten og med grundig innsikt i skipsbyggingens teknikk kunne han berette om vikingskipene. Og hans kunnskap om vanlige nordmenns daglige liv brøt alltid det høytidelige, offisielle preg ved begivenhetene og gjorde dem til menneskelige og naturlige møter mellom gjestene og vertslandets innbyggere. Flere utenlandske statsoverhoder besøkte Norge utover i 80-årene, og kongen var gjestfri vert for dem alle. Fra Nederland kom dronning Beatrix og prins Klaus, og ble mottatt av kong Olav og kronprinsesse Sonja. Dronning Elisabeth av Storbritannia kom på familiebesøk til Skaugum under oppholdet i Norge. Kristiansand feiret jubileum for Kristian den 4. med dronning Margrethe av Danmark som gjest. I 1989 hadde Norge sjeldent besøk. Pave Johannes Paul kom til Norge på sin reise i Norden, og hadde også et møte med kong Olav under sitt korte opphold i Oslo. Historisk interessant på en annen måte ble den vesttyske president Weizsäckers besøk i Norge. For kong Olav, som spilte en så sentral rolle under den tyske invasjonen og den norske motstandskampen, måtte det tyske besøket på Elverum være en helt spesiell begivenhet. Følge besøkte blant annet Elverum Folkehøyskole, der avgjørende møter ble holdt om kvelden 9. april 1940. Kongens oppgaver var mange. Som øverste sjef for forsvaret besøkte han de store militærøvelsene.
Og en kjær plikt var det nok å dekorere våre krigsseilere på Akershus slott. Kongen på slottsbalkongen 17. mai sammen med sin familie er et kjent og kjært bilde for alle nordmenn. I 1983 fylte kong Olav 80 år. Da fikk en populær monark føle varmen fra folket sitt. Et høydepunkt under feiringen ble et arrangement på Slottsplassen, der et veterankorps fra Hans Majestet Kongens Garde spilte. Et bunadtog med 1500 deltakere passerte slottsbalkongen, og 150 spillemenn fremførte en spesialkomponert kongeslott. Kongejubileene var mange i 80-årene. Høsten 1987 var det gått 30 år siden kronprins Olav ble kong Olav den 5. Oslo kommune feiret kongen på en litt utradisjonell måte, med utendørs folkefest i Oslo sentrum, med kongefamilie og 5000 andre gjester. Som en del av den mer offisielle feiringen ble kongen mottatt i Stortinget av stortingspresident Jo Benkow og ble gratulert av medlemmer av Stortingets presidentskap og av regjeringsmedlemmene. Året etter fikk kong Olav være hovedperson i enda et jubileum. Han fylte 85 år, og igjen var folk samlet på Slottsplassen. Hans Majestet Kongens Garde og Idretts-Norge hadde gått sammen om å hedre jubilanten. Og da det offisielle programmet på Slottsplassen var over, fikk jubilanten nesten ikke forlate slottsbalkongen. 5000 mennesker ville hylle og gratulere.
Våren 1990 markerte Norge 50-årsminnet for den tyske okkupasjonen av Norge. Den snart 87 år gamle kongen ble et midtpunkt i arrangementer over hele landet. Utrettelig deltok hans majestet på steder som står i Norges historie fra 1940. Akershus festning, Oscarsborg, Nybergsund, Gratangen, Narvik. Og så i pinsen ble kong Olav lagt inn på sykehus etter et hjerneslag. I månedene etter har vi nordmenn fulgt kongen i tankene på hans sykeleie og rekonvalesens til sørgebudskapet kom. Som Norges kronprins i 50 år var Olav populær, likt av alle fra landsende til landsende. Heller ikke som konge ble han opphøyet og fjern for oss. Han sto alltid vårt hjerte nær.